Till som KA2 duktig i vinter. Tor Andresen som har lavet vår reportasje. Vi har kjørt 2000 kilometer nu nedover, og så går jeg over, sliter jeg så i fjellet, og så setter jeg oss i bilen, og så er det 2000 kilometer hjemme. Og tirsdagsmorgen på jobb. Så lenge har vi fri, men ikke lenger. Hvor kommer dere fra? Vadsø. 5000 løpere fra alle kanter av Norge og fra 19 ulike nasjoner stilte til start i det 50. Birkebeinerrennet som gikk fra Lillehammer og til Rena. I det første rennet i 1932 gikk 155. Og i løpet av de 50 rennene har nærmere 70 000 birkebeinere gått de 5,5 milene over fjellet. Hva du tror du kommer inn, herlig. Også de miljøer rundt og sliter over fjellet, det kan jo være så som så. Men å komme foran, være ned i Lillehammer på dagen, og så komme inn det miljøet og den turen og det kameratskap og alle dem man treffer som man aldri har sett før og kanskje aldri får se igjen. Den som har flest turer over fjellet er birkebeinerkongen Oskar Jøsslien. Og en kan jo lure på hva som driver en 78-åring til å gå for merket for 44. gang. Jo, fordi at jeg liker å gå på ski og synes det er moro å være med, så lenge jeg synes jeg kan nyte noenlunde prestasjoner. Men hvorvidt om det blir noen flere nå, det kan jeg ikke uttale meg om. Det kan være hende det blir det siste. Ja, blå ekstra blir det, ser det ut for. Jeg er jo ingen spesialist da, jeg er liksom bare amatør jeg, i dette gamet. Du har kommet litt langt bak nå. Ja, men jeg har ikke fått en bytte med meg. Ja. Da skal du ikke ta merka? Oh, nei. Jeg har aldri sjanse. Du har blitt litt etter. Ja, jeg ble litt for sen i starten. Hvorfor det? Nei, jeg kom litt. Jeg ble forsinket. Men jeg skal ta det igjen. Ja, ja, jeg står på. Du satser på merken? Ja, ja, ja. Hallo. Selv om birkebeinerrennet med historiske røtter tilbake til 1206 er et renn for de mange, så er det tross alt konkurransen og det sportslige som teller mest. Og med snøvær, litt vind og 5-6 kuldegrader ble det en spennende konkurranse i dag. Etter at Rødfjellet, løypas høyeste punkt, er passert, går det utfor mot Østerdalen igjen. Og først over fjellet, i år som de seneste årene, 58 år gamle Gunnar Tronsmoen fra Alvdal. 4-5 mil har gamle kara unnagjort. Hittil har de hatt god plass i sporet, men bakfra begynner eliteløperne å spise seg innpå. Hele eliten i turrennverdenscupen er med, men de må pent starte i den aldersklassen de hører til, og må gå under samme forhold som alle andre. Den første av eliteløperne som kommer mot mål er birkebeinerdebutanten Oddvar Brå. Han vet ikke hvordan han ligger an, men gir nesten litt for mye inn i målporten. Ja, det er greit at det er jo artig å gå, men hvis du skal være med og kjempe om seieren, så er det ikke så artig på grunn av at du ikke starter sammen med de antatt beste, da. Kan du si at å vinne klassen, det er jo ikke dermed sagt at man vinner løpet. Så jeg føler at det var litt, skal du si, litt motløst å gå, da, på grunn av at det har gått i 3 timer, ikke anelse om vi lå 1 minutt foran eller lå 2 minutter bak. Så det har vært litt vondt. Og jeg har jo ønsket kanskje også da, for de som går for merket, at det kanskje har vært da, jeg startet sammen de som er med på det verdenscup-sirkuset der, og ikke ødelagt maksimaltiden for de som går for merket her. For jeg må nok tilstå det at mens jeg gikk over marka her, så ropet han om jeg ikke skulle ødelagt merket, altså. Og det følte jeg altså som var litt lett, på grunn av at jeg måtte kjempe mot de som startet bak meg, altså.
Og da måtte jeg gå hardt, så jeg håper at de kan tenke inn av det i alle fall. Selv om det ennå var uvisst om Brå ville vinne, fikk han i hvert fall hilse på kongen som overvar innkomsten i Rena sentrum. Og bak Brå jaget Per Knut Aaland som førstemann i sin klasse. På siste meldestasjon lå han hele 50 sekunder foran Brå, men i innspurten ble det enda trangere å komme fram for Aaland enn for Brå. Ja, jeg trodde jeg lirte at jeg kom 500 meter for mål, men da... Nei, jeg skjønte det. Gikk smått når jeg var ute i lausnøvren en par ganger før å komme forbi en dunga med folk som lå i løypa da. Har du tatt 50 sekunder på 500 meter, mener du? Nei, men det var noe på utforkjæringen jeg tatt det da, vet du. Bitter? Nei, det er noe bare sport det her. Aaland måtte altså gi tapt for Brå, men begge nordmennene var foran både svenskene og sveitseren Hallenbarter, som faktisk hadde en sjanse til å ta verdenscupseieren i dag, men ble slått med hele 12 minutter av Brå. En tiendedel av de 5000 birkebeinerne er jenter, og blant de beste jentene har det de siste årene vært fine dueller over fjellet. I dag var det Ragnhild Brattberg som ledet det meste av veien, men de siste kilometrene ga Astrid Dæhlie fra Alvdal alt hun hadde og tok totalseieren blant jentene. Jeg bestemte meg før start at her skal ikke jeg dra det løpet her. Så jeg lå og synes det gikk veldig fort ut, så jeg tok det litt med ro og lå bare bak, så var jeg et minutt bak, så tok jeg inn av teten når det var lettere terreng, og sånn gikk det, så jeg var i grunn aldri i teten. Et stort publikum begynte nå å regne med at Brå likevel hadde tatt seieren i herreklassen. Men så dukker plutselig kanadieren Pierre Harvey opp. Vinneren kommer ofte overraskende i dette særegne rennet. For det er nettopp det han blir. Etter en fin fight med Konrad Unsgaard er Pierre Harvey nesten like overrasket som oss over at han er nesten et halvt minutt foran Brå. Is it sure that I win? Yeah. Seems like it. Yeah. Yes. Oh, good. Perfect. Yes. It's a bit crowded. Yeah, but it's normal. It's a race for the people. I like that. I like to see so many people skiing. It's nice to see that. Pierre Harvey vant årets renn på 3 timer og 8 minutter. Men birkebeinerkonge er fortsatt Oskar Jøslin som greide sitt 44. merke med glans. Og i sekken hadde han med brev til kong Olav. Tusen takk. Det var lang tur over. Ja, han blir for gammel. Ja, og tenk på hvor mange turer Oskar Jøslin har gjort over fjellet der i birkebeinerløpet. Vel, mens disse gjorde seg klar til å gå sin